I kveld kjøres det travler på Bergen Travpark. Espen, jeg trenger en banker. Hva skal jeg bankerspille? Ja, det ikke så enkelt å finne en banker, synes jeg, men jeg tar en sjanse jeg, på nummer 10 Hoppestus Pil RS, som står 20 meter bedre inne nå da, enn blant annet nummer 9 Smygens Lille Sist. Disse hadde jo et nappetak sist, og det blir jo slik at Smygens Lille Sist drar det lengste strået for Hoppestus Pil RS. Den galopperer på oppløpet. I dette løpet her så sto jo da Hoppestus Pil RS 20 meter bak nummer 9 Smygens Lille Sist. Som vinner dette løpet. Så det springspor her nå. Lars-Tore Hauge i sulken igjen på ny. Sju Lisabella, den vant jo sist mot nummer 9 Smygens Lille Sist, men da stod jo Lisabella 20 meter foran den, så sånn sett så er jo 40 meter den veien da, mellom hestene 7 og 10, hvis vi regner sånn på det. Dette hester som ikke har tjent så mye penger, ikke gått så mange løp. Og da blir jo grunnlaget og proposisjonen litt forskjellig gang til gang. Så den som har det beste løpet er nummer 10 Hoppestus Pil RS. Jeg tror det går. Og så trenger jeg et objekt, Espen, og det har jeg skjønt kommer ut i andre avdelingen. Ja, det gjør det, for her er det samme opplegget med proposisjoner. Her har nummer 2 Ramsindre et veldig fint løp på papiret. Gikk jo mot flere av konkurrentene sist. Vi ser at Egil Hauge, han sitter i et slags andre par, ja, litt veldig tredje spor her, og får aldri åpning, sitter fast med krefter. Det er jo nummer 7 Dagfrøya som vinner løpet. Dagfrøya som nå står 40 meter dårligere inne enn da en nummer 2 Ramsindre. Og så har du da 4 Sture Neon, 5 Nesvin som står 20 meter dårligere enn nummer 2 Ramsindre. Og så er det jo få hester i feltet, så hvor mye grunnlag har å si, hvordan man treffer på startsiden og så videre. Men jeg mener at nummer 2 Ramsindre er et klokkeklart objekt. I tredje avdeling så vil du kaste litt lys på en hest som kommer ut etter pause. Nummer 5, Real Cash, en toppstamma sak. Ja, det er en hest som er tilbake nå hos oppdretteren. Og Trond Olav Salte var jo oppdretter av hesten, vært en tur innom Østlandsområdet. Dette er fra løpet på Jarlsberg i fjor, 7. desember, hvor Real Cash vinner. Det er jo etter Ready Cash og Real Princess. Det er mange hester som kommer fra de gode hester som kommer fra de samme linjene som de to hestene, så Real Cash, vanskelig å vite da, hvordan hesten er nå etter pause. Vi får nesten høre hva de sier i forhåndsintervjuen og sånn, men i hvert fall verdt å merke seg. Og så løpet åpent for alle hester som ikke har gått raskere enn 18 siste 5. Det gjør at vi har en hest som heter 11 BB Foto, 259 000 i grunnlag. Hvordan skal vi vurdere det mot hester som har tjent under 30 000? Det er vanskelig. Jeg har vært ute mot mye bedre hester selvfølgelig, BB Foto, men formen har jo ikke vært noe spesielt. Men det har jo egentlig et gaveløp på papiret sånn sett, så helt klart en aktuell hest i løpet, men har ikke vist all verden. Det må jeg lov å si. Ok, i femte avdeling, der nøyer du deg med 2 hester. Nummer 1, J-Hoss Banker, og nummer 4, Scott Ganymed, som Norges debuterte med bravur på Momarken. Ja, her er det jo egentlig et gaveløp for nummer 1, J-Hoss Banker, som er rask ut, og så er det jo sånn da, at hesten ikke var noe spesielt bra sist, var ute i hardere lag selvfølgelig, men sitter i litt ryggleder der, og taper egentlig hele veien inn mot mål. Lady Lara vinner. Det er gode hester imot her. Jeg ble litt sånn, den gir seg veldig lett da, og synkes med blylig og gjennom feltet. Delas Banker, ikke en topprestasjon den dagen av hesten, som har gått flere fine løp tidligere og har vunnet mange løp i år. 6 løpseier i år på 2 timer. Så helt klart en hest som skal regnes, men dette med det løpet der gjør meg litt usikker, så skal ha på en hest som egentlig står helt feil inn i alt. 4 Scott Ganymed kommer ut i ny regi nå for Ove Vassberg, men så helt fantastisk fin ut da, på Momarken 18. august, og de sier at hester vet ikke om vi har tjent, så jeg tar en sjanse på at denne vet jo ikke det den heller. Møter jo da hester som har tjent mye mer penger, men dette var en topprestasjon av Scott Ganymed, og hvis Jellas Banker har en dårlig dag, så tror jeg Scott Ganymed er kapabel for å slå de andre. Og det her var første seieren til hesten på 52 forsøk. Ja, merkelig variant, men det så i hvert fall veldig bra ut sist. Ja. Da har vi fått ideene dine, Espen. Skal du være med og spille V65 til Bergen, så må du huske å gjøre det før klokka 19.10, 10 over 7. Lykke til.